Jeg heter Unni og har en datter som har hatt diabetes i 5 år. Jeg bruker likeperson. Og det er fint å kunne snakke med en som har kjennskap til diabetes. Enten jeg har spørsmål knyttet til teknisk utstyr eller andre typer hjelpemidler, eller rett og slett tips og triks i hverdagen. Det å bruke en likeperson gir oss foreldre trygghet.